Velkommen til en ny vlog. Jeg hater disse introene her. Og det er litt irriterende. Kan jeg ha helst av det? Hei folkens, i dag er det ny junkyard-video. Ikke så lenge siden sist, men jeg sier jo ikke nei når jeg først blir spurt. Dessverre har jeg en ting liggende hos mamma, fordi jeg fikk den pakka her forrige uke. Og videoen skulle egentlig ut i helgen, men det er så veldig mye som skjedde, og jeg fikk absolutt ikke tid. Jeg prøvde å spille inn, men det ble meg helt ræva, så det skjedde. Det går an, men den her var jævlig irriterende. Da er det bra. Henger litt ut, men det driter vi. Ting jeg kan starte med er litt av accessory. Og det er noen solbriller som jeg vet veldig mange som er veldig populære. Så om du er keen på å kjøpe de her, så bør du være raskt ute med å klikke deg på linken. Veldig fort utsalgt. Det er disse brillene her, og jeg har hatt på meg på det siste bildet jeg la ut på Instagram, og flere kommenterte, eller sendte meg sånn direkt, og kommenterte hvor brillene var fra. Og de er da fra Junkyard. Og merket er QA, altså da Quay Australia. Ser sånn her ut, og er dritkule. I really like them. Han katten der, han har alle hodet. Ja, sånn ser i hvert fall brillene ut, og er damn cool. Så er det en topp som dessverre var litt liten. Veldig fin og veldig behagelig i stoffet. Den ser sånn her ut. Den er helt enkel med litt sånn kryss på ryggen på en måte. Og den er fra Junkyard XXXY. Og har et veldig behagelig, mykt stoff. Det kjennes litt ut som silke. Men dessverre så klarte jeg å bestille den i ekstra small. Jeg tenkte at det passet, fordi modellen var 3 meter høy og brukte små. Så da tenkte jeg at ja, men da kunne jeg ha ekstra små, men det funket ikke. Den er litt stram rundt partiet bryst her. Brystpartiet. Og jeg har ikke store pupper engang, så... Så er det en helt enkel plain svart bukse fra Black Denim. Den er bare helt enkel, rett og slett. Og den er i størrelse small. Så å si lik størrelsen Never Denny, bare at den var ikke like tight nederst, noe jeg elsker jo at den er veldig tight, så jeg må sy den inn litt, fordi at jeg synes jeg klarer ikke når buksa ikke sitter helt tett sittende, sånn som dette her, ikke sant? Ja. Men ellers var buksa dritdeilig, og den var veldig fin i stoffet, og veldig sånn veldig fin og svart, hvis du skjønner. Ja. Og as usual, så er det bare å klikke seg inn på linkene, fordi jeg husker jo aldri hva dette koster. Så er det bukse nummer 2, og dessverre så var dette også en for liten størrelse. Dere ser kanskje det med en gang, at den var veldig, veldig smal. Jeg fikk den på meg, men jeg klarer ikke å bevege meg. Det her er Dr. Denim, og det er størrelse smal, og det er den størrelsen jeg bruker i alle bukser. Men det stoffet her var mye mer sånn stivere. Så den var bare rett og slett litt mindre i størrelsen, hvis du skjønner. Den var ikke så elastisk, eller hva man kaller det. Så jeg tror jeg sender den tilbake og får en ny størrelse, fordi jeg vil gjerne bruke den for den var dritfin. Den var veldig fin farge på selve olastoffet, og generelt så var bare alt veldig fint, synes jeg da, med denne buksa her. If you liked it, then go click and buy it. Men husk, størrelsen er litt mindre enn vanlig denim. Og hvis jeg ikke har sagt det før, så er jeg 1,60 høy. Hvis jeg vet at mange lurer på det, fordi jeg sier størrelser og sånn, da er det greit å vite hvor høy jeg er også. Fordi da vet dere kanskje hva dere også skal bestille selv. Ja, og så er det en veldig, veldig, veldig deilig genser fra Carhartt. Carhartt, er det den man sier? Ja. Den er helt enkel, grå, med hvit skrift, vanlig hette, og ja, lommer der, og ja, helt enkel, grå genser. Jeg har veldig mange av de, men jeg kan ikke få noen grå etter genser. Og det her er størrelse ekstra small. Så den er vel ganske så stor i størrelsen, for den er liksom litt kind of baggy. Så den er liksom, den er greit stor i størrelsen. Så kan jeg da gå over til en genser som jeg har egentlig ikke her nå. Men den ser sånn her ut. Og det er en Adidas crop top genser. Det er en hettegenser bare litt kortere. Så jeg får dessverre ikke vist den hvordan den ser ut på meg. Men du kan også se bildet av modellen som har den på seg. Og det er sikkert mange av dere som har sett den før uansett. Og den er utrolig fin, og jeg har størrelse small. Jeg er ganske sikker på at jeg har. Ja, så ja.
veldig fornøyd med den også. Jeg har den ikke forbrukt den, så jeg gleder meg veldig til å bruke den. Så var det siste ting, og den var veldig etterspurt etter at jeg la ut bildet på Instagram med alt jeg fikk fra Junkyard. Da var det sånn, hvilken genser er den øverst til høyre? Oh my god, så fin genser, og jeg hadde den på meg på fest på sånn white party-greie, og hadde rundt livet, ikke sant? Så ja, fin genser! Ja, i hvert fall, det var den genseren her. Og det er ekstremt deilig og sykt fin. Det er helt hvit bukse, og den er liksom, du kan pynte deg litt med den når man ser litt sånn fresh ut, ikke sant? Og det er fra Samsø, if you can say that. Det vet jeg for hvordan man sier det. Og jeg har i størrelse small, tror jeg. Så den er helt sykt deilig, og det er ekte ull og hele pakka, så den er også veldig varm. Så det var veldig praktisk å kunne ha med meg den når jeg var på sånn white party, når vi satt ute hele kvelden og sånn. Da ble det digg å ha den da. Men det var alle klærne for denne gang. Jeg håper du likte videoen, så går vi over på try-on.